En sponsor vi varmt kan anbefale våre tilskuere å prøve. Kongsberg Entreprenører AS støtter barne- og ungdomsfotballen 16-19 år. PK Hus, PK Eiendom AS, spesielt fokus på ungdomsfotballen og unge på seniornivå 16-19 år. Karlsen Fritze støtter spesielt jente- og damefotballen. Ja, her kom vi målet fort, og det var Jevnaker spiller nummer 23, Andreas Hella. 2-1 til Jevnaker.